Hei så, folkens! Gebyta her! Og hjertelig velkommen til ny episode med Diversity! Ja! Yes, oh, er du klar, Truls? Jeg er dritklar. Oh. Hva er det vi skal velge nå? Ikke pørsel. Jeg er litt sliten i huet etter det pørsel-greiene, så jeg har litt lyst til å slappe av, altså. Ta litt rolig. Ja, jeg er litt usikker på om jeg har lyst til å drive og tenke så mye. Så jeg satt og tenkte litt da, på om jeg enten skal ta parkour, eller survival, eller adventure. Det er de tre jeg har litt lyst til å begynne med nå da. Hva er det du har lyst til? Jeg sitter egentlig og tenker at survival games, eller survival er vel mer sånn, jeg vet ikke, tenking og crafting og sånn, så det er mye tenking. Adventure, tenker jeg at da blir det sikkert bare noen sånne tasks vi skal gjøre, fikse ting for folk i en sånn liten verden. Ja. For det er jo sånn typisk adventure map, er det ikke? Det kan jo være litt koselig da. Det kan være koselig. Ja. Skal vi gå for det da? Skal vi gjøre det? Vi går for adventure. Ah! Oh my god. Hvordan kom du hit? Fishing rod and a raw fish. Vi har noen fisk her. Vil du ha en fiske? Oi. Kan legenden være sann? Han har samme briller som deg. Nei, han har det ikke. Ja, det der er sånne kule briller som... som... Åh, hva heter den? Nei, det er veldig. Ok, så her er det masse rå fisk i furnacen. Jeg tar den. Du tar det bare? Jeg tar det. Jeg stjer det. One fish, two fish, red fish, blue fish. Nei, det her er jo tenking nå. Er det det? Ah. Who are we kidding? We got no arms in the catch. Okay. Skal vi fange fisk da? Jeg tror egentlig vi bare burde... Altså, det er jo ikke noe vits å tro å lese... Nei, vi skal ikke fange fisk. Er det greia? Some crazy scientists are claiming that the Earth is round. Morons! Everyone knows Earth is a mining game. Ja, det ser vi. Det gir mening. Det er firkantet, og det er bare masse dirt, så da er det ikke mining da, da er det jo å spade. Do you think she liked this red one, old chap? What's the matter? If not, it's not like you can pick her up. Jo da. Er det... Jeg plukket den opp, jeg. Er det masse YouTuber vi ser på her, eller er det... Nei. Nei, jeg har aldri sett disse hodene. Jeg synes jeg... Altså, den broa der skremmer den broa. Broa, skjønner du. Have you spoken to the king yet? Beware, der står det på skilt. Forsiktig. The lake of drowned sorrows. Many have tried to cross, no one has survived. I shall try. Oh my god, the legend must be true! Vi ser hva det er han sier da. Someone save him! The lake is going to swallow him! Nei, jeg tar og hopper på hodet hans. Den fra Jogscast, hodet hans. Hva sa du? Er ikke det hodet til Ridian i Jogscast? Ja, det er mye mulig. Det står noe her borte også. Men jeg tror vi skal inn i slottet, altså. Det er mye mulig det, altså. Jeg skal bare se hva som er her borte. Jeg blir litt nysgjerrig, vet du. Nysgjerrig. Jeg har en merkelig følelse at vi skal litt etterpå. Så kanskje vi ikke burde spoile for mye. I barely made it through the lake. I lost my limbs, though. Nei, vi stikker rett til slottet, vi. Det er sikkert dit vi skal. Ok, skal vi se. Her fant vi to vakter. The king has been waiting for your coming. Do you believe in the legend? Tror du den på den? Jeg må komme og se først. Skal vi se. Ja. Det her er jo... Minecraft. Itho! Min kjære kompis. Her har vi Louis. Ja, det her er masse YouTubere, definitivt. Milby. We are the King's Royal Bodyguards. And I will always love you, huh? Are they? And I will always love you. Throw the evil zombie king's head in this chest. Okay, det kan hende at... Åja, her er knapp. Skal vi trykke på den? Could the legend be true? Have you come from a distant land to claim the holy rule of Orange City, et eller annet, bra, bra, bra. Ok, her ble det veldig mye nå. Skal vi se. I will bring you to what you seek, but first, as the great legend says, you must prove your heroism. I'm good King Steve, long have we waiting for your coming, and now the day is finally here.
to the far for west is the evil zombie lord. You must destroy him. Bring me in his head and I will take you to what you seek. Return to the scumbag noggin and place in the royal chest of bad headedness. When I well now you are the true answer. Oh my god. To the prosperity. But beware, the road is not so easy, for they are dangerous, clear labeled obstacles clearly labeled obstacles along the path that few dare to even whisper of. Go now and return to me when you have beheaded that maniac. I'm sure that there are some weapons around here you can acquire if you need be. And one last thing, that dreaded zombie lord would tell you lies. Don't believe him. Whatever he says, bring me his head. Okay. Okay. Lol. JK. Leg. Jeg ser for meg at den første obstaclen var den der... Oi. Men... Hva er det da? Jeg tok hodet til kongen. Og så kastet jeg den der. Og så sier han... The prophecy reads, a true hero wouldn't give me that junk. Fantastisk. Det er sikkert sånn automatisk greie når man putter inn masse dritt. Her er det masse mat. Og det er masse ting her, kanskje du burde ta det. Ja. Faktisk mye greier. Tok 8 epler det for å holde en liten stund. Ta kakene. Det er noe mer her. Her er en trapp opp. Ja, jeg er oppe nå. Du har det, ja. Always be on the lookout for zombies! Oh, det skal vi klare. Hello, Fred. Have you come to the guard hood? Ja, vi fikk med her buer og pistoler. Pistoler, faktisk, ja. Akkurat det. Noen buer og noen pistoler. Pistoler. Skal vi se. La oss se. Er det noen flere kister rundt omkring her da? Nå har vi i hvert fall en pil og bue. Jeg vet ikke om vi... Det er vel kanskje ikke så veldig mye mer her. Her er langt ned. Jeg kan gå... Downstairs is the prison, but not open to visitors. Står det her. Skal jeg stikke ned og sjekke. Ja, da må vi gå. Du kan ikke utfordre oss sånn. Vi må utforske hele slottet før vi drar videre. Ja. Sorry, but then there is no entry to the prison today. All this is good King Steve. Ja, han er død. Jeg tok hodet hans. Det er masse folk der inne. Ja, ja. Nei, jeg vet hvor vi drar. Vi drar over... We must cross the lake! Det er første obstacle. Ja. Oi. Hvor langt opp var det, ser du det? Oi. Her er mer mat. Oi, fant du mer greier. Her er rustning. Come get some. Å, du gikk opp. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. The king has instructed me to offer you these weapons. Ja, men det er helt i orden. Sier ikke nei. Emeralds gull! Hæ? Or? Oh my god. Tar du joken, eller? Are you... Or. So I say this. You want this or? Or you want this or? Or? Okay! Wow. I have nothing to say, or I guess I just did. I know just how to push the king's buttons. Du hadde en stemme, altså. Jeg digger den. Okay. Første hinder. Vannet. På eventyr. Men dette her har vi klart å gjøre alt. Eller bare løpe rundt. Get on my level. Ha da. Men du må jo gå over. Du må jo liksom akte. Her handler det om å leve seg inn i historien. Og så... Beware of the dark forest of blackened skies. Blackened skies? Plenty have entered. And none have returned. Oi. Det er tett skog, ass. Det ble faktisk mørkt i himmelen. Det ble timet godt, da. Det var lukket lenge nok. Ja, men når det gikk ut igjen, så... Oi. Ble det lyst igjen. Ok, ja. Så det var en... Men, dags. Med time, eller noe sånt. Okay, beware! The wrecked bridge of terror! A
few have stepped on. They suffered horrible fates. Hi, I'm the sign maker. Now you know who did them. Åh, så du bare driver og lager masse jokes. Oh my god, it's a freaking big castle. What are we going to do? Go away. Go away. What do you want? Back away! Back away! You're not wanted here. It's the wall that calls for back off! We don't trust you. Okay, la oss trykke på den her. Wait, don't kill me. Listen to what you have to say. Jeg går ut fra at han snakker sånn. The king is a liar. His real name is Evil King Steve, and you're not the first to come here to this land. Evil King Steve will never give up the holy rule of Orange Julius Blair, but it give him the power. No doubt he told you... Jeg ble dårlig stemmen av det her, altså. Det går bra! His pony legend, and how you got... Huh? What? Okay, vi hopper litt. The truth is that we are not zombies at all. The king cursed us with a holy world's power to make us appear as such, so no one would trust us. We will undoubtedly betray you if you do what he asks, as he has those he called heroes before you. Listen, the evil king does not... Det hopper, så jeg blir kastet ut, altså. Ja, det går bra. Ok, la oss holde bull, bla bla bla. Underground passage. Vi vil gjøre en deal. Få. Ta med hans hode. Men vi ødela det, da. And we leave access to you. Ja, altså, det går ikke, siden jeg har tatt huansalt, jeg. Storm chest to my left. Hey. Only one is of telling the truth. It's not like we are going to eat your brains. We're not looking or anything. Mohaha. Du er jo, altså. Ok, så... Vi har ikke noe valg, da. Hvem er det vi skal stole på? Vi har ikke noe valg. Vi har ikke noe valg, nei. Nei, da må vi tilbake, da. Jeg har potet. Du har potet, eller, bror? Potet. Du er en potet. Du er norsk potet. Norsk potet. Potet. Potet, hoved. Yeah, sure. Yes, sir! Attention! Stand tall, men! Det var mye vits å ha masse... You jump! No! You jump! Truls jump. Nei, ja, jeg løp. Ok, skal vi se... Jeg bare utforsker litt, jeg. Ja, men er det så veldig mye mer utforsker? Jeg tror jeg skal tenke å løpe tilbake. Men... Jeg fant gullerot, jeg finner potet. Nå skal jeg opp i andre etasje. What? I had an early growth spurt, okay? Oh my god, golden sword. Swag sword. Hva joken her, da? We're not really zombies. We only look this way. Yeah, it was easier to make the map this way. Yeah. Det er ganske enkelt map for å si sånn, akkurat det dungeon map er, da. Ja, altså, det er jo... Jeg skjønner, da. Det er jo, så er det meg så mange maps i det maps der, at det er jo mapception. Ja, og så er det bare egentlig et helt vanlig plains biome, der han har lagt litt wood i midten. Og fjernet ting rundt. Ja, altså, bygg to slott. Et ondt og et godt. Men, folkens, vi følger... Altså, jeg har jo allerede drept King Steve, så nå er det jo jeg og Trull som har blitt konger. Hvordan er denne Indiana Jones-greia? Nå får vi copyright. Ok, nå skal vi trykke på den her igjen, da. What are you waiting for? Ok, så vi bare putter hans hode inn i deg. Ja. Ser vi hva som skjer. Guards! Guards! Ah! Oh! Det var ikke så jævla lurt. One. No one takes the holy grail from the king to the cells with you. Å nei! Vi ble fengslet. Ja, vi ble det. Å ja. Nei, du, ikke stå i doen. Jeg må bæsje. Plup! Plup! Ah! Jeg fløsja deg. Det var lurt. Oh god, kult.
Nei, du fant meg. Skal vi bare prøve å komme oss ut gjennom her da? Men da har vi ødelagt mappet vi da. Nei, nei, men altså vi har jo, vi tok jo med hodet til den ene til den andre. Ja, altså, men det betyr at vi faktisk skal ta huet til kongen da. Så hva gjør vi da hvis... Vi delegger den. Vi delegger den. Vi ser hva som skjer. Kanskje mappet er laget slik at vi egentlig ikke trenger hodet hans. At siden vi valgte å hjelpe zombien, ja. Nei, hjelpe kongen egentlig, så har det ikke noe å si hva vi gjør med kongens hodet, kanskje. Hvordan kommer man så opp her? Man hopper, men... Hvis du bruker ikke jobber... Det er kanskje ikke her. Kanskje vi skal videre bort til det her. Oh. Du? Ja? Her. Er det noe nedi der? Ja. Ja, det ser ut som det bare er noe... Det er bug i mappet. Ja, bug i mappet. Bug i mappet! Det er bare ikke source blocks dere der. Jeg har en bug i mappet. Bug i mappet. Sånn, nå hakker man i andre spill. Nei, det har man ikke. Men du? Ja? Ser du det rare watermark-greiene i hånda? Du, jeg gidder ikke puzzles. Få oss ut herfra! Jeg kan hende det ikke er her vi skal. Eller skal vi... Bare... Altså, jeg går vel ut ifra at man, det fortsatt er noe historie igjen, da. Ok, så det går ikke an... Ok, en torch skal han ødelegge. It's not like you're... trying to escape the prison, eh? Sier han fyrt. Skal vi se. Er det noe... Det områder her? Gøy på landet. Gøy på landet. Sant, nå hakker vi et eller annet sted. Fint, nei, det har vi ikke. har vi det helt tatt mulighet til å ødelegge de der... Nups, jeg svømmer opp kloaken igjen. Ja, ok. Det var ikke så lett å komme opp der. Du. Tenk hvis man faktisk måtte fløsje seg selv ut av fengselet før i tider, da. Jeg skylder på at toalettene var så svære som at de gikk, men... Vi har et problem til, da. Ja, det. Oi, jo, nei, never mind. Nei, altså, toalettene var kanskje ikke så store, nei. Kloaken er kanskje ikke så stor heller, liksom. Det er det som er. Men, jeg lurer på om vi skal ta og avslutte første episode her. Ja, skal vi se om vi klarer å komme oss ut av dette kloaksystemet her, da. Ja. Så får vi fortsette Adventure neste episode. Ja. Og så må dere huske å ta og sjekke ut... Hvis dere ser her først på Newberg sin kanal, så må dere gå og sjekke ut Truls. Og så ser dere hos Truls først. Så må dere sjekke hos Newberg. Yeah! Og så må dere trykke like på begge kanalene. Nei, subscribe på begge kanalene. Og like på begge videoene. Og så må dere legge begge videoene i favoritter. Og så må dere følge oss på Twitter og like oss på Facebook og sånn. Yeah! Så sliter vi her så lenge. Det var ikke bare, altså. Det var som forrige episode, vi ble støkk inn i hverandre. Ja. Ja, ja. Men vi snakkes. Det gjør vi. Bye, bye! Bye!